Og hei da, folkens! Vi kommer tilbake for en ny Minecraft-episode. Eller, ikke til Minecraft-episode, men den første episoden. Ja, du hørte det riktig, det er den første episoden av F-Minutes Tutorials. Som du nettopp så lager jeg piston doors for den første episoden. Tre høye og to brede piston doors. Hva du trenger for å lage disse er to half-slabs og hva du vil. 20 blokk, så hva du vil. Helst ikke lava, sånn at det vil ikke funke. Eller vann. Så er det 6 stykker pistons. 64, eller tving 64 redstone, men så mye redstone er bare en hel haug med redstone. Minimum 32 redstone. 2 redstone torches, og 4 pressure plates. Men her er jo bare 2. Vi kommer til å lage dette creative, men hvis du spiller survival, så er det dette du trenger. Da starter vi. Ok, så vi er tilbake. Klar. Ferdig. Og gå. Starter med å bygge tre bred. Tre langt, tre bred. Et hull, to dyp. Så fyller vi med redstone. Så fyller vi helt opp med redstone. Så tar du og lager blocks. Så tar vi blocks der det tre lange sidene. Så har du torch, block, redstone. Torch, block, redstone. Stikkepisten, stikkepisten, stikkepisten. Stikkepisten, stikkepisten, stikkepisten. Her har vi block, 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 block. F-slab, F-slab, block, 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 block. Block. Blokk, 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 blokk. Ok. Da har vi pressure plate. Og vi er ferdig. Og ble likte tutorialen. La oss håpe at vi klarte det under et minutt. Og hvis dere liker denne serien, eller likte tutorialen, og har lyst til å se mer, husk å subscribe. Like oss på Facebook, eller follow oss på Twitter. Dette var Larsen, eller Ocelot, og see you next time.